En treårig avtale er nå inngått mellom Statnett og Rikskonsertene for å etablere et spennende samarbeid mellom kultur og næringsliv. Statnett trenger flere dyktige medarbeidere med høy kompetanse. Rikskonsertene ønsker å profilere seg sterkere blant et yngre publikum. Dette samarbeidet skal bidra til økt kjennskap og oppmerksomhet til begge aktører. I tre år fremover vil internasjonalt anerkjente artister reise på turné til utdanningssteder landet rundt i regi av Rikskonsertene og Statnett. Unge, energiske og kompetente medarbeidere, det er kanskje det Statnett trenger aller mest i årene som kommer, med alle de store utfordringene vi skal gå løs på. Samtidig er det den gruppen som kjenner oss minst fra før. Sånn sett så er det kjempespennende at vi nå har fått etablert et samarbeid med Rikskonsertene, som gir oss en rekke arenaer rundt omkring i Norge, der vi kan møte denne gruppen, profilere oss, gjøre oss kjent, fremstå som en attraktiv arbeidsplass. Og så vet vi at vi også bidrar til at Rikskonsertene kan gjennomføre en konsertturné de ikke har gjort før. Vi på Rikskonsertene er veldig glade over at vi nå har fått i havn en samarbeidsavtale med Statnett. Statnett og Rikskonsertene er jo til stede over absolutt hele landet, og vi føler at når vi nå har denne avtalen, så får vi synliggjort akkurat det. Og dessuten så får vi jo ressurser, som betyr at vi kan få et sterkere og et større konserttilbud, spesielt til et ungt publikum. Og det starter allerede i høst, da superbandet Timbuktu drar ut på veien. Kommer hit, ingen kvar, ingen skit, men jeg vet. Det kommer ordna sig. Det